Programmet presenteres av underholdningsportalen Maxdome.no. Altså når man ser tilbake på veggen nå, er det plutselig at vi ikke, kommer igjen. Eller reprisen. Jeg mener, jeg har aldri sett noen ødelegge en vegg på den måten før. Altså, gjorde du faktisk med panna. Du... Jeg følte jeg gjorde alt rett der, egentlig. Ja. La oss se det en gang til. Her kommer jeg. Ja, jeg fyller ut alle. Oi. Du må gjøre det. Du blir diska på den der, dessverre. Men uansett så spiller jo ikke denne rolle, for Tom Henning ødela jo på hele laget likevel. Men jeg gjør det, kommer jo.